Hei, og velkommen til den første av to filmer om fremdragende bruk av PowerPoint. Denne første filmen har jeg valgt å kalle «Bruk av PowerPoint og gode digitale notater». Det første spørsmålet vi må stille oss, det er «Hva er PowerPoint sin oppgave?» Er den til for lærerne, eller er den til for elevene? Eller er den rett og slett til for begge to samtidig? Det jeg skal snakke om aller først er en artikkel av Jens Kjelsen fra Universitetet i Bergen. Han gjorde en stor undersøkelse på de ansatte i Bergen i 2012-2013. Og der fant han ut at 92% av lærerne brukte PowerPoint i undervisning. Og vi antar at det er gjengs i ganske store deler av norsk skolevesen. Veldig få brukte andre presentasjonsverktøy som Keynote og Prezi og sånne ting, så det viste seg at PowerPoint var den dominerende ved Universitetet i Bergen. I denne artikkelen og disse intervjuene som man gjorde med lærere, så fant man ut at veldig få lærere bruker forelesningsnotater lenger. De bruker rett og slett PowerPointen til å strukturere fremdriften i egen undervisning. Så PowerPointen blir da egentlig nåtidens forelesningsnotater. Det er enkelt, det er tidsbesvarelsene. Det er også sånn at ofte er uttrykket snu bunken negativt preget, men for mange lærere så er det sånn lærerhverdagen må være. Vi har alltid begrenset tilgang på tid, og da er det greit at når vi underviser det samme fag i tema neste år, så kan vi gjøre gjenbruk. Og jeg er en stor tilhenger, som vi kommer til å titte på senere, på at lærere skal dele presentasjoner, slik at ikke alle må finne opp kruttet på nytt igjen. Her er et eksempel på hvordan utseende kan se ut i en PowerPoint-presentasjon. Det du ser til venstre er det læreren ser, og det du ser til høyre er det eleven ser på storskjermen. Det ene heter presentasjonsvisning, det ene heter duplisert lysbildefremvisning. La meg vise hvordan det ser ut hos meg. Sånn ser min presentasjon akkurat ut nå for dere andre. Og det jeg kan ha, det er at jeg kan ha forelesningsnotatet her nede til høyre, der jeg eventuelt har notatene mine. Mange elever ønsker jo at man skal få PowerPoint, det er en forventning om dette her. Og da må ikke nødvendigvis all teksten stå i selve sliden. Man kan gjerne tilgjengeliggjøre PowerPointen med forelesningsnotatene, slik at også elevene får fram de punktene som du hadde tenkt å snakke om knyttet til denne sliden. Da får man enda bedre effekt av dette her. Og så kan man ta inn og gjøre masse forskjellige ting. Jeg går her nå på dette valget, og så bytter jeg mellom presentasjonsbildning og lysbildefremvisning, og så er vi tilbake på skjermen. Sånn du ser det i filmen, er da sånn som de fleste elever ser det på storskjermen. I denne artikkelen fra Kjelsen så nevner han egentlig fire grunner også til hvorfor man ikke skal bruke PowerPoint i sin undervisning. Og det er at foreleseren har en tendens til å skru opp tempo ganske mye når den bruker PowerPoint. Det andre er at den trekker oppmerksomheten bort fra taleren, at vi får en slags multitasking-situasjon der eleven må vurdere om den skal følge mest med på presentasjonen eller mest med på det læreren sier. Og så er det jo sånn at det er en veldig fast og rigid struktur i PowerPoint. Du har ikke veldig mye mulighet til impuls og kommunikasjon med studentene hvis du har en linjær PowerPoint. For det punktet eleven snakket om, det skulle kanskje komme senere i presentasjonen og så videre. Du kan alltid bla deg frem og tilbake, men det gir ikke veldig mye fleksibilitet i undervisningen som du kunne gjort uten PowerPoint. Og så er det passifiserende, og det dreper ofte dialog. Da vil jeg ta fram dette bildet her, som jeg liker veldig godt. Death by PowerPoint. At det kan bli så kjedelig at du rett og slett dør av å høre på en kjedelig, monoton PowerPoint som bruker standard temaer. Det er ikke veldig mye motiverende, og vi vet at motivasjon er viktig for læring. Så skal da i hele tatt elevene ta notater? Det er jo et spørsmål. En av mine kollegaer på Høgskolen i Østfold, Jon Are Løken, han mener at studentene sine ikke bør ta notater. Han sier følgende:
PowerPoint fører til ikke til bedre undervisning, i en del tilfeller lider både undervisning og læring. PowerPoint bidrar ikke til bedre notater og dermed bedre karakterer. De ferdigskrevne notatene begrenses folks egen tenkning. Og dette her er det en del andre som mener også. I boka til Marianne Haglia så drar hun for dem flere eksempler på forskning, der det er en god del, en retning innenfor forskningen som mener at man rett og slett ikke skal ta notater underveis i forelesningen, fordi det er forstyrrende i forhold til kommunikasjonen. June Breivik i sin bok Læringen digital tid, hun sier at har dere tenkt over at rett og slett tradisjonell undervisning er multitasking? I en situasjon som eleven sitter i med PowerPoint, lærer og skal ta notater, så må man tenke, skal jeg følge mest med på presentasjonen, skal jeg følge mest med på læreren, eller skal jeg følge mest med på å ta egne notater? En av disse må ha hovedfokus, og det er absolutt noe å tenke over. Så er det da et betimelig spørsmål å stille. Er PowerPoint bare en moderne versjon av overhead og lysark som ble brukt veldig mye i det forrige århundret? Ja, for enkelte så kan det være det. Her har jeg et bilde som jeg er veldig glad i å bruke i forhold til undervisning. Jeg er ikke en spesiell stor fan av tradisjonell formidlingsbasert undervisning, frontalundervisning. Her demonstrert gjennom et bilde fra Universitetet i Bologna i 1233. Dette her kunne du fort møtt i et klasserom på 2000-tallet i Norge også. Det er at man sitter etter det jeg kaller bussmodellen og blir forelest. Og forelest, det betyr faktisk å lese for. Det er bygd på en tid der boka var et knapphetsgode. Men likevel så har vi hatt opp gjennom historien tradisjonelle klasserom. Og så introduserer vi teknologi til de klasserommene. Problemet er at pedagogikken ikke ofte holder tritt med teknologiutviklingen. Så jeg har nå stilt spørsmål, skal vi ta notater? Og jeg vil si absolutt ja, vi skal ta digitale notater. Når skal vi ta notater, hvor skal vi, og hvordan skal vi ta notater? Ja, der synes jeg det er veldig viktig å ta inn utgangspunktet at vi individer er forskjellige. At vi har forskjellige læringsstiler. Og det som fungerer for en, fungerer nødvendigvis ikke for en annen. Så jeg vil ikke komme med noen generelle anbefaler i så en scene. Noen kan ha nytte å ta notatene etter forelesninga, mens andre kan ha nytte å ta dem i forelesninga. Og hvordan vi skal ta notater, det skal jeg komme litt inn på nå. For nå skal jeg gi en del gode eksempler på hvordan ta digitale notater, ting som ikke hadde vært mulig i en analog notatverden. For det første så må vi gi elevene tilgang til PowerPoint-presentasjonen før forelesningen. Hvis ikke, kan de ikke ta effektive, personlige notater. Ofte hører jeg fra lærere, jeg vil ikke dele ut PowerPointen min på forhånd, for det ødelegger poenger og avslører svar på oppgavene. Det du skal gjøre nå, da skal du lage to versjoner av PowerPointen din. En versjon som du gir til elevene, som du har tatt vekk poenger og eventuelt vitser og ting du ikke vil at de skal vite på forhånd. Og så har du en versjon som du bruker i presentasjonen din, som inneholder alle lysbildene. Her er et eksempel på en presentasjon som jeg lager, og jeg vil også allerede si med en gang, det er ikke det ultimate presentasjonen jeg holder nå, spesielt med hensyn til at jeg har tatt med at dette videobildet av meg hele tiden skal være med i presentasjonen. Men sånn som dette her kan en presentasjon jeg legger ut være. Det jeg vil at oppmerksomheten skal være på, det er nede i venstre hjørne. Jeg gir alltid ut link til presentasjonen min på det første lysbildet. Og det er fordi at studentene raskt og enkelt skal få tilgang til min presentasjon, slik at de kan bruke den som et utgangspunkt i sine egne notater. Jeg tilhenger av å dele presentasjonen, og det gjør man veldig godt gjennom en tjeneste som heter slideshare.net. Der laster jeg opp og deler presentasjonene mine. Ofte så tar jeg også ord i OneDrive, og så deler jeg presentasjonen min med en delingslenke,
slik at studentene enten kan åpne det i nettversjonen eller laste det ned i skrivebordsversjonen av PowerPoint, slik at de har tilgang til presentasjonen min samtidig som jeg holder den. Det som er veldig viktig, det er det jeg har satt kryss over her, at man da må ikke tillate at de som ser på den får lov til å redigere presentasjonen. Så får man en delingslenke. Problemet med delingslenken både fra OneDrive og fra slideshare.net, det er at de blir veldig lange. Da bruker jeg en tjeneste for å forkorte internettadressene. Egentlig en tjeneste opprettet for Twitter som heter Bitly, men den er genial i forhold til dette med å lage korte, forståelige adresser. I denne videoen som er under her, så viser jeg hvordan du for eksempel kan bruke Bitly. Og det kommer flere sånne demonstrasjonsvideoer som er med i presentasjonen min, som du kan gå og se på etterpå hvis du måtte ønske det. Så det dere ser her, det er en presentasjon for kortet med Bitly til en link til SlideShare i dette tilfellet. Nå håper jeg du tar notater underveis. Det fine med video er at du kan pause og ta notater. Jeg håper du tar notater i OneNote. OneNote er etter min mening det beste notatverktøyet som er. Det finnes et annet godt alternativ også som heter Evernote, men jeg synes at OneNote er et lite hestehode bedre. Kan du ikke OneNote fra før? Da ser du på den videoen som ligger her nede, det er faktisk 16 videoer, som ligger under adressen bit.ly/OneNoteMagnus. Da får du en grunnleggende opplæring i bruk av OneNote. Forskning sier at håndskriftsnotater det fungerer bedre enn tastaturnotater. Og da bør vi jo egentlig ikke bruke programmer som OneNote da. Bør vi egentlig det? Det jeg tror er en liten mangelfull faktor i denne forskningen, det er faktisk tid. For jeg mener at læring er lik bearbeidelsestid. Tenk deg et tilfelle der du har et dokument der du kan ta Ctrl A, merk alt, Ctrl C, kopier, og Ctrl V, lim inn i notatene dine. Da bruker du veldig kort tid, veldig liten bearbeidelsestid på notatene dine. Derimot, hvis du skriver for håndskrift, så må du jo skrive det analogt, og det tar lang tid, og du bruker tid på å bearbeide dette her underveis. Så det jeg tror vi må fiksere på, det er at man må bruke lang tid på bearbeiding av notatene. Det er der læringen sitter. Og der er det selvfølgelig en fallgruve at det er enklere i mange tilfeller å bruke kort tid i digitale notater kontra håndskrevne notater. En flott funksjon som jeg bruker masse, det er skjermutklipp. Skjermutklipp er en funksjon som man klipper ut deler av en skjerm. Jeg bruker det mye i mine egne presentasjoner, og jeg bruker det mye når jeg skal ta egne notater. La oss ta en kjapt visning. Jeg er inne her nå, og så går jeg til internett, finner for eksempel en presentasjon delt på SlideShare. Jeg går inn i OneNote. Går inn og finner en tom side, og så går jeg inn, og så trykker jeg på Sett inn, og så går jeg på Skjermutklipp. Og da kan jeg for eksempel fra SlideShare ta forsiden i dette notatet, og lime det inn i OneNote. Hvis jeg hadde valgt å dele presentasjonen min gjennom OneDrive, slik at jeg får tilgang til hele presentasjonen, så kan jeg selvfølgelig gjøre det samme. Jeg går inn i OneNote, tar skjermutklipp, tar det lysbildet jeg ønsker å ta med meg over i notatene mine, så har jeg det notatet, og så kan jeg skrive mine egne notater ved siden av og gjøre dette notatet til min egen. Det har vi også en film på, som vil vise kjapt hvordan vi gjør dette her. Og SlideShare var muligheten, men en ting jeg vil vise når jeg fortsatt har OneNote åpen, det er at den faktisk har en OCR-funksjon. OCR står for Optical Character Recognition. La oss vise hvordan det foregår inne i OneNote. Her har jeg dette lysbildet, så høyreklikker jeg på dette lysbildet, velger kopier tekst fra bildet, og så kan jeg ta Ctrl V, og så limer jeg inn. Men det som er forskjellen nå, nå er dette her redigerbar tekst, så her kan jeg for eksempel gjøre noe med størrelsen på dette her. Og hvis det er punkt 3 som er viktig, så kan jeg utheve punkt 3
å gjøre dette tydelig, jeg kan ta det med andre farger, og jeg kan gjøre det om til mine egne notater og bearbeide. Hvis punkt 1-2 ikke var viktig, så tar jeg det vekk, og så skriver jeg mine egne betraktninger i tillegg på dette notatet. Og en annen ting som fantastisk i forhold til digitale notater, det muligheten til søkefunksjon. Det at man kan søke seg fram i notatene sine, det synes jeg kanskje det beste argumentet i forhold til å ta digitale notater. En annen ting, det også ta bilde med mobiltelefon. Det å kunne ta et bilde for eksempel med OneNote-appen, som du da får rett inn i notatene dine i løpet av 10-20 sekunder, veldig god greie. Se for eksempel for deg et laboratoriumforsøk, se for deg en setting der læreren har tegnet en innfløkt figur på tavla. Ja, da kunne jo du tatt og tegnet hele den figuren likt i håndskriftnotatene dine. I de digitale notatene dine så tar du bare et bilde med mobiltelefonen din, og så får du det rett inn i OneNote. En annen funksjon som jeg veldig glad i, det importere hele PowerPointen i en operasjon inn i OneNote. Det gjør man rett og slett i PowerPoint, der at man går på fil, og så går man på skriv ut, men i stedet for å velge en skriver, så velger man send til OneNote. Man trykker på skriv ut da kommer man over i OneNote, velger hvor du legger den inne, og det kan da så for eksempel se sånn ut, at du har forskjellige slide nedover, og så kan du gå inn og så skrive dine egne notater ved siden av. Det eneste som kan være litt utfordrende, det at lysbildene ofte blir store, og så du må bruke litt større font når du skriver notatene ved siden av. Men da må man ikke ta inn dette ett og ett bilde. Du har sikkert vært i en forelesning eller en konferanse der du ser at alle kommer opp med fotoapparatet sitt for å ta bilder av slidene. I denne setningen så importerer du alle lysbildene og slidene på forhånd, og så går du ut ved siden av og gjør dette her. Jeg skal vise et eksempel helt til slutt der jeg har gjort dette med en artikkel. Det du skal vite, det at du må gjøre noen innstillinger for å få til dette her, og i den lille filmen som ligger under her, så viser jeg deg hvordan du gjør det. Legg merke til at det en underscore altså, i adressen på YouTube der. Elever må bearbeide notatene og gjøre dem til sine egne. Det snakket jeg litt om i stad, men dette vil jeg utheve enda litt mer. Og hva mener jeg da med bearbeide? Jo, det å omformulere til egne ord. Strukturere i forhold til grafiske organisatorer. For eksempel bruke tidslinjer, tankekart, kolonneskjemaer, Venn-diagrammer og så videre. Og så det viktig å visualisere og prøve å tenke gjennom bilder og bruke det. Så det viktig å trekke ut hovedpunktene, og også markere med underskrift, og markere med markeringspenner og så videre. Jeg skal også vise det helt til slutt, hvordan man kan gjøre det i digitale notater. Her en kurve som jeg liker veldig godt. Dette kalt The Forgetting Curve, og den fra slutten av 1800-tallet, men den like aktuell i dag. Forskning på læring innenfor en rekke ulike fagområder og forskjellige kontekster har demonstrert at studenter lærer bedre når de må forklare det de studerer for seg selv. I litteraturen refereres dette fenomenet til som self-explanation. Når studenter forklarer lærerstoff for seg selv, øker sjansen betydelig for at de prøver å forstå nytt stoff i lys av det de allerede vet, blant annet gjennom å trekke slutninger og sammenligne fenomener. Det positive indikasjoner fra en relativt stor mengde studier på at slik self-explanation fører til bedre læring, mer effektiv problemløsing og økt bevissthet om hva man kan og ikke kan. Jeg ikke så glad i å lese, så jeg brukte en talesyntese til å lese opp om self-explanation, og det det siste tipset mitt jeg skal gi. Jeg synes det å kunne gå inn i OneNote, og gå gjennom dagens notater når du kommer hjem fra forelesning. Jeg sier ofte til studentene mine, når du kommer hjem, så skal du i hvert fall bruke 5 minutter og gå gjennom notatene dine, og så skal du si høyt til deg selv, hva har jeg lært i dag? Og hvis du har lært noe nytt i dag, så det jo en god dag. Og det jeg sier at dette skal du gjøre for hvert enkelt fag.
Og det da, skal jeg vise et eksempel på dette her, hvordan jeg har gjort det. Riktig nok så har jeg ikke gjort det for en PowerPoint, men jeg har gjort det for en artikkel. Her ser dere denne artikkelen som jeg snakket om innledningsvis, hvorfor bruker vi PowerPoint? Når jeg leste denne artikkelen, med en gang jeg ferdig å lese artikkelen, så gikk jeg inn her, og så spilte jeg inn en video der jeg sa til meg selv, hva fikk du ut av denne artikkelen, Magnus? Betraktninger videre. Nå skal vi ikke ta og se på hele den, men der snakker jeg om hva jeg lærte av den. Videre så kan dere se nedover at jeg trekker ut en del punkter som jeg synes er viktige i den her. Jeg guler over visse områder, og så for eksempel så ser du så trakker jeg ut disse fire punktene som jeg har brukt i denne filmen. De trakker jeg ut i notatene mine her. Som dere ser så står ikke de fire punktene 1, 2, 3 i artikkelen, men jeg har gruppert de i min egen notater etterpå, som jeg så har brukt på dere igjen. Og på den måten så jobber jeg meg gjennom artikkelen og gjør den til mine egne. Og det gjør jeg med video, så jeg spiller inn video. Og den videoen er gull i forhold til når man kommer til for eksempel å skal leste eksamen. Det er at man skal gå tilbake og høre på seg selv på et tidligere tidspunkt hva man tenkte om dette her. Ofte har man lært mer, og da kan man reflektere over at Magnus for 2 måneder siden, den hadde ikke den kunnskapen som den trengte, som jeg vet nå. Og refleksjon, det vet vi er en god ting for læring. Dette var den første av 2 videoer om eksemplarisk bruk av PowerPoint. Ta gjerne og se på den neste også.